Hvordan får jeg min første kunde? Det kan være lett å tenke at du helst vil utvikle ideen din så langt som mulig før du presenterer den for verden. Det er forståelig. Men et godt råd er å ikke bruke for mye tid og ressurser på å utvikle en løsning du bare tror kunden vil ha. For å unngå det, må du ut og teste løsningen på kunder så tidlig som mulig. Den beste måten å teste ideen din på er å lage en forenklet versjon av tjenesten eller produktet. Tidligversjonen skal bare ha akkurat det som trengs for at kunden skal kunne forstå ideen din. I gründermiljøet kalles denne minimumsløsningen for MVP, Minimum Viable Product. MVP gjør det mulig for deg å få kunnskap om kundenes behov og ønsker på et tidlig tidspunkt, uten å ta for stor risiko. Allerede på idéstadiet bør du ha tenkt på hvem de potensielle kundene dine er. Nå er det tid for å la dem teste løsningen din. Jo tidligere du får en fungerende versjon av produktet ditt ut til en gruppe mennesker, jo tidligere finner du ut hvordan markedet responderer på den faktiske løsningen din. Da vil du raskt avdekke eventuelle svakheter. Testing i markedet gir deg mulighet for å justere produktet eller tjenesten underveis. Potensielle kunder kan gi deg verdifulle innspill til hvordan du kan forbedre eller forandre løsningen din. Gjenta denne prosessen til du er klar for lansering til et større marked. Har du en fungerende prototype? Er noen villig til å være testkunde? Og videreutvikler du ideen basert på tilbakemeldingene? Jo tidligere du tester ut ideen din, jo større er sjansen for at du lykkes. Les mer om oppstart av bedrift på innovasjonnorge.no.